Her får dere en klassisk 3 kilometer imot han Fabian Paulke. Let's go! Det her er fucking intervall. Målet ditt er 13. Ja. Og målet mitt er vel, det er jo 14. Jeg sprang på 15 sist. Ja. Men kurven peker jo rett oppover. Ja, det er det som er. Det er bra skremmer, så man må ha så jævlig blitt bedre på en måte. Det har vært så rått hvis vi ligger litt med sånn 800 meter igjen, så får jeg overtenning. Det er faen litt farlig. Og så gå i mål. Ja, jeg vil bare kjøre oppvarming. Du er så lang, vet du. Hva skjer her også, ja. Vi suger. Det skal bli så sykt. Altså, det her er liksom... Det her er trynet mitt nå. Ja, 10 minutter frem i tid kommer, altså så den knekken. Men oppvarmingen kostet mer for min del enn for din del. Nei. Jo, det gjorde det. Det er litt feil. Dette er en fucking intervall! Ja, det skremmer ut at man må holde her. Han startet som en dyr! Dette er sjansløst. Skolis høy ikke opp. Paulke en halv runde framfor. 4 minutter, 40 kilometer. Det er så fett, Chris. Startet alt fart før 2400. Å, fy faen, det kostet. Kommer han inn på innspurten her. I baris. En hybrid av en Usain og en Jakob. Før meg så ser jeg bolt her, og så er det kryp der borte. Ja, det er mest motiverende. Alt går ned i tempo, og vi er mer sliten. Ja, jeg kjøper den. Men du sprang bare 4-4-4. Nei, fyrte. Det var under det. Den første da var raskere. Jeg var jo 15 sekunder på grunn av det, på første. Så var det opp halvveis, og så var det ned siste. Ja, det er jo helt sjukt hvor mye man kan hente. Jeg tror jeg kunne hente over 12 minutter på meg og disponere litt bedre. Det ble alt for fort i starten. Ja. Nei, for min del, det ble jo bare halvveis alt samme. Det var ikke helt bra at du følte det tempoet der i starten. Ja. Det var jævlig bra jeg fikk ryggen din. Jeg så der borte jeg fikk jeg ryggen. Jeg hadde en å holde igjen, og jeg sa, faen, nå skal vi gå for å hente inn en grunn der. Men det var jo ikke sjans. Da hadde jeg brutt. Da hadde jeg faktisk brutt. For det var eneste motivasjonen min. Etter hvert der, og ikke betalt igjen. Det er det steg. Når du vet du har en runde igjen, og andre måneder ferdig. Ja. Ja, men det gikk fint at det tar liksom 400 meter om gangen. Så plinga det kilometer på klokka her, men... Det gikk av 2 kilometer der. Men, og skjønte at det var over. At det var 2,5 runde igjen. Ja. Da var det... Må vel ha en lite offisiell oppsummering. Du sprang på... 11,8 oppe. Og jeg sprang på... 14,9. Stor fornøyde begge to. Nei, jeg er jo ikke fornøyde. Vi skal ned. Skal vi gjøres på nytt igjen? Ja, men du, under 12 der, det er sterkt. Det var faktisk helt enormt. Jakta å ta meg igjen med en runde der, det er supergøst. Neste gang skal han sikkert ta oss med en runde. Og vi skal disponere litt bedre, ikke minst. Ja, det er jo, tenk det, jeg springer på 14. Forrige gang sprang jeg på 15. Og så springer jeg runde 1 på 4 minutter. Hva holder man på med? Hva holder man på med? Ja.